Ja, velkommen til Vertasjon. Vi skal ha gjort litt oppdateringer på den rotasjonsfunksjonen, så jeg har fått et nytt design her på vinduet her nå, så jeg har fått en ny sjekkboks med between piston last, og vi kan se litt på det nå. For eksempel hvis vi nå setter ut 3 punkter her, og vi kan rotate, så kan vi rotere rundt x-aksen og point 0, 0, 0. Og UKP copy, make face og make between piston last. Og vi kan bruke 30 grader og rotere på hvert step. Sånn. Og hver gang vi klikker da, så får vi det rotert 30 grader. Nå har vi fått rotert 90 grader da, til sammen. Og ja, vi kan bare gå helt rundt sånn. Ja, vi kan jo. Ja, vi kan ta den siste og det. Så nå har vi da en ring med, som ikke har noe triangler på innsiden, eller noe sånn skillevegger på innsiden. Så det er en lukke mesh, og jeg går an å printe ut en 3D-printer. Og ja, det vil si i og med det at det blir lagd kopi av de vertexene, så får vi et dobbelt sett her i sluttpunktet da. For vi får det et dobbelt sett med de punktene som vi begynte med, og de punktene som vi sluttet med. De vil komme på omtrent samme stedet, men kanskje ikke på helt 100% på grunn av at vi er litt sånn avrundingsfeil i matematikken som beregner det. Men det er ikke noe sånn praktisk betydning da, for vi kan ikke se det her at det er noe glippe imellom de punktene. Men hvis man vil unngå det, så går det også an at vi kan, for eksempel hvis vi unngår den siste der, så kan vi bare tegne de siste manuelt da. Bare for å være sikker på at vi gjenbruker vertexene, jeg ikke får satt ut med nye vertexer her nå, så for hvis vi får et dobbeltsett med vertexer, så er jeg ikke sikker at de kommer på helt 100% nøyaktig samme sted. Men som sagt, jeg tviler på at det vil ha noe praktisk betydning for i og med det at de ville komme om nesten helt 100% på samme sted. Bare sånn 0,0001 for eksempel i forskjell på X eller Y. Så. Men det går, hvis man er helt sikker på at at vi ikke har noe dobbelt sett med vertexer, så kan vi bare triangulere den siste manuelt da. Bare huka for vertex og tredje vindu, og klikk på den face-knappen her, og så bare klikk, hold ned i skift og klikk på 3 punkter altså. Så kan vi tegne de siste, og der får vi gjenbrukt de vertexene som er der. Nå har vi en garantert lukka mesh. Hvis vi nå selekter alt her nå,
Og så kan vi rotere det sånn at vi har det her i toppvinduet, eller her vi ser rett ned på det, så kan vi rotere det sånn at vi har den liggende på det planet der. Rotere rundt Y. Nei, ja, eller, ja, rotere rundt Y, og først, nå ikke hooka opp i copy, Makeplace. Ja, vi kan rotere rundt sentrum, altså. Ja, det var en på mye da, minus 30. Sånn, og så må vi da også rotere rundt X. Sånn, nå har vi den liggende. Ja, vi kan flytte den, eller vi kan også bruke den set center of mass to organ. Sånn, så var det sentrert. Vi kan også remove multiple instances of vertices with same position. Ja, det var ingen der. Nei. Kan resette kamera. Sånn. Nå kan vi bruke den her Walkman-funksjonen for å gå inn i, eller for å bevege oss da på innsiden her. Bare bruk skift og kontroll for å styre tiltingen på kameraet. Og press mellomromtasten for å nullstille den tiltingen. Kan vi bevege oss på innsiden av ringen her. Og vi ser vi har ikke noe skillevegger imellom her, så. Men vi har en lukket mesh. Det er ingen steder vi kommer ut her. Så, og ikke noen grupper. Alle face, eller punktene de blir gjenbrukt. Så sånn at for eksempel et punkt det kan ha mange triangler forbundet til det. Det er litt viktig når det gjelder å lage en lukket mesh. Ja, kan det. Men hvis vi nå ja, vi kan jo lage noe mer på denne her, for eksempel hvis vi nå ja, eller vi kan eller vi kan lage en ny her for å så kan vi for eksempel sette ut 4 punkt sånn, og rotere rundt X og copy, make face og make bestemt pisteløst og rundt point 000. Ja, nå ser vi det kom på kryss her, og det er på grunn av at de punktene de ble ikke satt ut altså med klokka eller mot klokka da. Så vi starter på nytt, så vi må liksom sette ut med klokka da, eller mot klokka da, de punktene. Og rotate, og sånn. Nå ser vi nå med det ordentlig. Ja. Og ja, kan
Hvis vi nå ønsker jeg å rotere andre veien nå, så kan vi også gjøre det, ja. For eksempel, vi kan flytte hele modellen da, med å klikke på den move der, og så bruke piltastene på tastaturet. Og holde nede kontrollen mens vi bruker piltastene for å flytte på sett. Jeg bruker enten opp eller ned med piltasten på tastaturet for å flytte på sett mens vi holder nede kontroll da. Så kan vi flytte den ut sånn. Og så nå kan vi faktisk bare rotere rundt origin igjen, og så bare skifte fortegn på den vinkelen vi roterer med. Pluss 30 nå. Så kan vi rotere sånn da. Så kan vi flytte igjen. Holde ned kontroll og opp piltast på tastaturet. Kan bare flytte ut litt sånn, og rotate, og så bare skifte fortegnet igjen på vinkelen. Minus 30 nå. Sånn. Og vi kan selvfølgelig også bruke andre vinkler og justere det og sånn. Så på den måten kan man jo lage mye morsomt. Og kanskje nyttige ting også. Ja, nå tegner jeg jo bare de punktene her på frihånd, så det blir jo ikke så helt kvadratisk da, men hvis man ønsker det, så kan man jo bare tegne en sånn firkant. Sånn. Select all, og bare delete i pausene. Så bare select de punktene. Punktene de blir stående igjen, selv om man deleter face. Bare select mot klokka eller med klokka da. Og klikk rotate, og rotere rundt point, 0, 0, 0. Copy, make face, make between pixels, og rotere rundt X. Sånn. Så hvis man nå ønsker også å printe ut et sånt objekt, så er det for eksempel en sånn halvsirkel da. Så går det jo ikke an å printe den ut da, i og med det at vi ikke har en lukka mesh her. Vi har åpninger i endene her, så de må vi lukke da. Men det kan vi jo enkelt fikse. Bare selekte vertex, og bare drar opp en seleksjon der, og så klikk den kvadrat, og så x-aks skvar, og så bare klikk from point, for vi har selektet 4 punkt nå, og da får vi automatisk lage de veisene. Og bare selekte an på andre siden her, sånn, og from point, så får vi lukka det. Så da har vi en lukka mesh, og det går an å skugge an og printe ut den. Men nå er det jo også andre måter, for eksempel man kan, det er jo ikke nødvendig å gjøre noe sånt, jeg gjorde det nå, vi kan jo også lage det ut ifra face også, så kan bare dra opp sånn, og så bare select de, og vi kan jo selvfølgelig
gjør det samme her. Bare det at vi nå huker av delete search på grunn av at vi ikke vil ha noe som skillevegger på innsiden. Roter rundt X og point 0000 origin der og ikke huker for make between first og last i og med det at vi har pace her nå. Det blir automatisk. Så. Og i og med at vi har bruket per delete search, så ser vi at vi får ikke noe sånn skillevegger på innsiden nå. Så det blir jo det samme. Nå har vi jo nå får vi danne face på enden der. Så nå trenger vi bare også lukke den første der. Hvis vi skal printe ut den der gjenstand der da. Så bare select de punktene der som vi begynte. Og så bare klikke rectangle og extra square, og så bare får vi lukke den da. Eller man kan jo gjort det også manuelt da med den face-knappen der. Ok, det var vel... Ja, jeg har gjort masse, det er litt annen oppdatering også, men for eksempel jeg begynte å lage sånn vertex eller fragmentshader også nå, så jeg bare lager en sånn enkel fragmentshader her, bare på en demo der. Man kan jo fargelegge teksturene og eller gi de en tone av farge da. Men det kan også styres med den normalen på PC og vil bestemme hvordan, om det blir skygge eller lys da. Hvis vi klikker på Create Permanent Shader igjen, så får jeg lage det sånn at da blir den delete den. Sånn. Så hvis man nå lager for eksempel en globe da. Sånn. Så kan vi også bruke, jeg har faktisk også oppdatert den, jeg bruker nå Muller-Trombeur-funksjon for å, eller Muller-Trombeurs metode for interseksjon, for å finne ut hvilke face som blir klikket når man klikker her i tredje vinduet på face. Ja, vi klikker nå her nå, så får vi da selekte de forskjellige PC-ene her. Vi kan extract et face minus 50 for eksempel. Så. Og det som er litt artig, det er jo det at det blir ekstraktet på normalen til hvert face, så dermed så får man, og normalen det er en sånn vinkelrett retning fra planet til det som man ekstrakter da. Så jeg klikker her, så får vi da en vinkelrett ekstraksjon da. Sånn. Og likedan her. Sånn.
Så kan det være litt kan være praktisk. Ja. Kan vi også ha ekstrakt disse sidene her. Ja. Så da var vi liksom lage en sånn fot på den globusen der. Sånn. Ok, det var vel det jeg hadde vist på denne gang. Jeg kan jo også bruke den UME, så det blir liksom sammenhengende tekstur da. Og jeg kan bruke hooka for smooth. Ja. Sånn. Ja. Ok, det var det jeg hadde vist. Ok, thank you for watching.